Og ønsker velkommen til Oscar Bodegaards utstilling her i Galleri Nord-Norge. Det er en ære, og det er en glede. En ære fordi vi her møter Nestor i nordnorsk malerisk samtid. Oscar utforsker naturen bak naturen. Du opplever skjønnheten i den absolutte stillhet. De første bildene jeg lavet, det var i 43-44, før jeg hadde lært noen ting. Og da syntes jeg at det jeg visste hva kunst var. Det var man fryktelig bevisst på det, at nå lager man kunst. Men jeg vil si i dag, da er ikke den tanken lenger. Altså, man ser bevisst og ubevisst, kan man si. Og det er kanskje det ubevisste som er sterkest hos meg, det tror jeg. Og jeg er nok så bevisst før jeg begynte med et bilde. Jeg legger opp en nok så streng komposisjon. Men det blir skjult mye når jeg begynner å arbeide. Så det ligger som en nerve under overflaten. Enkelte ganger så kommer man i stemning hvor man blir betatt, kan man si. Man får en sånn lengsel. At det her skal jeg prøve å få gjort evig, nær sagt, av det jeg opplever. Vi har belysninger som er helt spesielle. Utrolig fin natur vi har i Nord-Norge. Det er vel der jeg har de fineste øyeblikk. Det er det øyeblikket som har betydd mye. Og det er nære øyeblikk. Og så er det andre ganger, det er så mye som kommer ubevisst inn. Når man står og arbeider, så vet man ikke hva man gjør mange ganger. Og da tror jeg det er underbevisstheten som begynner å komme inn i bildet. Og da er det vel kanskje mye av det gode jeg opplever som jeg vil ta frem igjen. Det tror jeg det er. Hvert menneske bærer jo preg av det de opplever. Det har godt og vondt. Og da tror jeg selv at jeg har jo rest mye, det har jeg. Og når jeg har rest, så har jeg jo sett mye av den elendighet som er i verden. Fattigdom og lidelse. Og det opplevde jeg også som helt ung, under krigen. Så det er mye av dette som jeg har mange forsøkt å skal male, men det er liksom jeg får en protest i med at La vi ikke sånne ting. Prøv å la den, ja. Og skape noe som gir deg en god følelse. Og kanskje en opplevelse du vil stå ved, for å si det slik.
naturskrekk. Så jeg går sjelden helt alene. Jeg har jo som regel kona mi med. Og vi er begge glad i å gå i natur. Det meste jeg har gjort i kirken, det var jo å restaurere, avdekke, overmalt altertavle og prekestoler. Og ellers et sakralt inventar. Og det var også et meget spennende arbeid. Og så var det at jeg hadde et sånt nydelig forhold sammen med Riksantikvaren. Altså vi var fullstendig enige i alle de ting vi gjorde. Og vi kan jo takke Riksantikvariatet for at vi har bevart så mye kirkekunst i dag. For det er jo faktisk noe av det eneste vi har av kulturell verdi. I hvert fall her i Nord-Norge. Jeg var jo uheldig. Jeg fikk jo... I 1974 så fikk jeg en hjerneblødning, alvorlig hjerneblødning. Som gjorde at jeg måtte jo slutte der. For legen mente at jeg kunne ikke stå i en stillasje ensom alene. For de var redd for at jeg skulle få epilepsi etter denne operasjonen. Men det fikk jeg jo ikke. Og jeg vil jo også påstå at jeg aldri har vært så glad og tilfreds som etter da, for jeg har ikke hatt noe, jeg har aldri vært så frisk etter den operasjonen i hodet. Så den mannen som opererte med han, Helge Nordnes, han har jeg i tankene hver dag. Det er altså helt sikkert. Så horisontale og vertikale linjer, det er liksom det jeg bygger bildet på. De hadde en helt annen tradisjon nede i Danmark. Det var jo billedhugger, og det var keramiker, og det var grafiker, og det var maler. Altså, det var mange som var samlet på samme brett. Og så inspirerte vi hverandre. Og så hadde de dyktige lærere. Og det hadde vel i Oslo også, det var ikke det, men de hadde en helt annen bakgrunn i tradisjonen i Danmark. Og det at man kunne gå rundt og se på mye som med kunstnerisk innhold. Det var mange fine utstillinger, og det var flott ballett, det var flott teater, flott konsert. Det var mye sånt vi fikk lov til å oppleve. Og med en rimelig penge. Så de årene i København, det vil si det er de beste årene i mitt liv. Det er det, absolutt. Jeg bruker mange ganger å si at jeg lærer mer av elevene enn jeg lærte på akademiet. Nei, for barn er det så opprinnelig. Det er liksom, de ser med nye øyne. Og det, hvis man greier å gjøre det som kunstner, så er man heldig. Ja, jeg har fått mye kritikk av han, Oskar. Altså, det er jeg som er, jeg kan si det, jeg som er juryen for det jeg gjør. Absolutt. Det er ikke hver gang jeg tar så mye hensyn til hva andre sier. Men jeg er nok så streng med meg selv. Og jeg har ødelagt mange bilder jeg har gjort. Det er jeg ikke redd for. Og hvis jeg får motstand, så tror jeg det er til det gode. Jeg sammenligner det ofte med selv med en idrettsmann. At man har kondisjon. Og at man tåler motstand. Det tror jeg er litt av drivkraften. Det tror jeg. Jeg er jo vokst opp ved havet, og min far han var jo sjømann, han var jo skipskaptein. Så fra jeg var bitteliten gutt, så reiste jeg jo med kjæreste fra Bodø til Trondheim. Og det der å komme på havet, det synes jeg var en stor opplevelse.
Så jeg tror det er noe som ligger innebygd i meg, det der der. For havet, det, liksom, det har ikke noen ende. Det blir som himmelrommet. Det er en lengsel samtidig, som hva er det som er bortenfor dette? Nei, altså, den dagen jeg maler et bilde fullendt, altså, hvor det er ikke noe mer å gjøre med det, da slutter jeg å male. For jeg mener at hvis jeg får et fullendt bilde, da er det ikke noe spennende arbeid her. Det er liksom den lengselen er borte da. Så det som er drivkraften, det er at man hele tiden skal oppleve å gjøre noe nytt. Skape noe nytt. Så rutiner, det er jeg forferdelig redd for. At du skal finne et bilde, og sånn skal du gjøre det, og så er det gjort. Man skal prøve å bryte grenser hvis man kan. Det er ikke hver gang man kan det. Når jeg står om vinteren og ser ut oppe i himmelen, og ser det han myldre av stjerner, og jeg vet at det er milliarder av dem, så jeg føler jeg meg liten. Da synes jeg det er noe som griper meg.